Da er jeg klart for en ny vlogg. Et lite comeback her. Og hva er vel bedre å starte et comeback med en skikkelig bil? Ny sommerbil. I år er det GR86'en. Så jeg tenker at før vi sier noe som helst, eller starter noe som helst, så er det vel egentlig bare å sette i gang. La oss ta en kjøretur. Det er den nyeste, det er en limited edition, tror jeg. Den er vel, eller de har vel sagt, de har allerede stoppet produksjonen i Europa, så det synes jeg er artig, da. Manuelt gir, ganske så artig, da. Må jo si det, da. Det er gøy, det er skikkelig gøy. Fordelen med at den er lett, den er 1300 kilo, tror jeg. Den har 235 hester, det er boksermotor, så tenkte jeg. Det er jo det verste, at det er fire seter inn. Ja. Sånn, bakhjulstrekk. Det er sånn at jeg får akkurat plass til golfsetet mitt, og tralla mi baki. En nydelig bil, og så er artig, ja. Det er jo, bakhjulstrekken er jo, du kan jo, det å kjøre den her på svinga til VEA, det er jo skikkelig kjøreglede. Det er bilturen sin. Nei. Nei, jeg synes det er artig. Det er jo artig bare å ta seg en kjøretur sånn her når du har den bilen her. Så, nå er vi klar for blink. Nå har vi kjørt svinga, kjent litt på deg. Så, nå tror jeg vi bare, nå skal vi legge oss, og så skal vi stå opp morgentidlig. Og så er jeg klart for blinkfestivalen. Så, da sier jeg bare godnatt, og så snakkes vi i morgen. Og nå har jeg i hvert fall fartsfølelsen og liksom svingteknikken med plass. Da er bilen stoppet. Vi er klar for tur. Det er uvant gjeng da. Du skal på guttetur. Men jeg kjenner at morfar har tatt på seg parfymen. Jeg kjenner at han har pyntet seg. Altså, det er stor forskjell da på folk, men jeg har med en stor bag og en skipose. Pappa har med en liten, han har en halvfull stor bag. Pernille har med en liten koffert. Pluss litt oppi til meg. Ja, han er mindre enn toalettpappaen min med seg. Denne vloggen fra Sandnes. Og tur til Blinkfestivalen. Det var frokosten unngjort. Havregrynsgrøt med sukker og kanel. En god start. Mens du kjører en ren kaffekopp. Pluss en bolle. Ja, det er pluss bolle. Det er blæs. Det er blæs. Du har kommet frem til Kåre Frys. Savanger. Kåre synes ikke det var noe trivelig. Hvor er det bra? Det var kaldt. Synes vi tok... Nei, jeg må komme hit da. Johannes er så trøtt. Johannes, vil at jeg skal være med på vloggen og si at jeg ser ut som en mamma? Nei, det var du sa. Jeg ser ut at du ser ut som en mamma. Hallo. Hei. Er du trøtt? Litt trøtt, ja. Vi skal si oss da klokka fem måtte vi stå opp, alle fem. Har du fått deg noe mat og trent og sove nå? Nei, du har ikke sovet ennå. Nei, det er det. Skal du gjøre noe? Det har vært en lang dag. Å, ja. Hva er klokka nå? Å, det er bare en halvtime til jeg skal hovedmøte ungene nå. På Fantorangen. Ja, meg og Fantorangen. Skal jeg være med på det også? Ja. Ok. Du og Fantorangen. Ja. Jeg skal se dere stå og dans. Move those ankles. Nei. Hvordan kjenner jeg for skilene da? Sliten. Sliten, ja. Åh, jeg var ute og gikk to timer på ski i sted. Ja. Og så kom jeg inn, og så tenkte jeg sånn, ja, da blir det godt å bare slappe av. Nei, først så skal vi VIP-telt og spise middag, eller lunsj. Der er det jo 2000 folk. Det er hyggelig, ja. Jeg føler litt at det er sånn, jeg blir ikke sår. Jeg blir sliten av, men kjører bare til langt, så kjører jeg. Åh, var du trøtt også, Janne, la hodet putte. Du smitter meg. Ja, du har nå fått sove. Nei. Du har sovet to timer, du. Jeg bare vekt av tre flere folk. Veldig klaga som om at du ble vekt. Jeg hater å bli vekt. Ja, da blir jeg gretten, ass. Da blir jeg sånn skikkelig gretten, sånn at hvis jeg vekket han morgen, og hun ikke hadde lyst til å stå på akkurat det tidspunktet jeg vekket. Hvis jeg skulle stå opp på 10 minutter etter, ja, da, så kommer du å vekke meg for tidlig. Ja, vet du hva som skjer da? Da er jeg sur og griner til resten av dagen. Det er sånn at det påvirker hele dagen hennes. Så jeg har sluttet, når jeg kommer hjem fra trening nå, så må jeg gå inn og sjekke på Snapchat om hun er on, altså om hun, på Maps, om hun har vært på. For å sjekke om hun er våken, og det, da er jeg inne i mitt eget hus, for jeg tør ikke å åpne døra, bare ikke for vekka. Ja,
Nå kommer vi inn på rommet, og så fikk jeg en morfar. Og du bare ser når du våkner sånn. Er han egentlig våken? Nei. Han søv i dag. Nei, jeg har vært og tatt bilder av ham da. Noen som har ikke hatt eller? Nei, men Jo. Det er jo skirenn, ja. Det blir artig. Det er lenge siden sist, så har ganske bra... Skal vi se utsikten fra rommet, ja. Den er ganske nice. Sånn er kjører dere. Her er oppløpet, da. Så vi får se. Klinken går rett ut her. Hva synes vi det gikk? Hvordan vi synes det gikk? Nei, vi synes vel ikke helt middel, synes vi. Det ble en... Jeg vet ikke, jeg ble 2.30. Ja, det ble jeg jo, bare 30 på start. Men nei, jeg ble ikke noe bra, nei. Men det går bra det også. Artig, NRK spurte meg om jeg var liksom bekymret. Ja, sa du da. Shit, jeg er bekymret, ass. Jeg har faktisk vært mer bekymret hvis jeg hadde vært pigg. Hvis jeg hadde vært pigg med de treningsmengene jeg har hatt nå, så hadde jeg vært mer bekymret enn at jeg ikke er pigg. Så egentlig litt godt. Hei. Good morning. Good morning. Jeg har Pernille våken nå. Jeg må oppføre deg. Nei, tål nå. Da har Pernille stått opp. Jeg har vært og sprunget også, jeg. Du har det. Du har vært flink. Og jeg har vært på rulleski. Så nå er jeg kommet akkurat inn. 2 timer på rulleski. Med Federico Pellegrino. Så nå må vi gå og få i oss kjappe oss i dusjen. Spis lunsj. Slappe av. Og skirenn. Jeg tror ikke det er noe mer jeg skal på planen i dag. Men jeg har vært med ungene i morges. Det glemte jeg. Det filmet ikke jeg forresten. Men i morges så... Var jeg på, gikk litt skirenn i morges sammen med ungene klokka 8.40. Da gikk 10-åringer og 8-åringer alt ut på skier. Det var faktisk artig. Det var litt sånn i går, som dere så vi traff i går. Det var enda litt mindre som fikk lov til å prøve rulleskia. De gikk skirenn i dag, så det var litt artig. Det er kanskje høydepunktet mitt for helga. Se dem, han gjennom bare sånn. Men ikke i mål. Jærlig rått. Så da. Han begynner å være med meg. Ja, han er med oss. Morning! Mm-hmm. Nå er vi... I går etter skirenget så var det rett på... På konsert. Og da ble vi sittende og i et sånt telt. Så vi slet litt med å finne hverandre med kamera og mye folk og diverse. Så jeg ble nummer 2 i går. Og nå er en ny dag. Nå har jeg akkurat vært rundt på rulleski. Så vi flyr hjem til Trondheim. IDT har hjulpet meg. Her er det til mine søskenbarn nå. Har fått skaffet seg sånne små junior rulleski. Det tror jeg blir stas. Vi er i hvert fall klar, men jeg tenker at vi kanskje avslutter blinkturen her. Da har vi forflyttet oss fra Sandnes. Vi var bare hjemme om kjapt i Trondheim i går kveld. Var hjemme i 5-tida på kvelden. Sov. Stod opp grytidlig i morges. Kjørte Østersund. Her er vi. Med litt dårlig vær, regn, hva gjør vi da? Inge skitunnel. Hvor perfekt. Så her er vi nå. Helt på bare å gå litt på ski, rett og slett. Kose meg. Så har jeg fått en 3 timer i tunnelen her nå i dag. Som er gull. Og så... Er det nå bare... Nå skal vi sjekke inn på hotell, jeg har fallet her. Skal vi ha en natt på hotell. 2 nye økter her i morgen. Få bare boosta litt skigåing før vi reiser til USA og topprestveka og litt etter hvert her. Så det er nice. Så her er det bare å kose seg og gå runde for runde. Løypa er 1,4 kilometer. Så er det da. Da kom jeg akkurat ut av dusjen. Når vi kjørte tilbake fra skitunnelen, så kjørte jeg bare rett på hotellet. Sjekka inn, og jeg hoppet av dusjen etter treningen der, og bare fant ut at... Nei,
Jeg må legge meg og sove, så klokka er ikke min 8:30. Men jeg tenker at det skal bli godt å sove lær, da. Opp tidlig. Så tror jeg vi sier godnatt fra Østersund. Da skal vi inn i bilen, og så skal vi ture tilbake til Trondheim. Vi har jo hatt to veldig effektive dager her. Jeg har hatt 4 økte i Østersund. Rett og slett fordi at jeg var giret på å gå litt på ski. Så da stakk jeg til Østersund rett etter blink, og så var jeg her nå i to effektive dager med skigåing. Jeg tenker at vi avslutter også vloggen her. Nå har vi vært litt på blink, diverse. Jeg tenker å lage enda en vlogg fra de neste dagene nå. Tenk å lage noen før jeg fikk til USA, og så blir det også noen vlogger i USA. Så hva sier du for? Er du glad for å være tilbake på vloggen? Ja. Ja. Ok, da snakkes vi.